Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. Det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter, the landlord's daughter. Og her er vi altså nede på den lokale kroa, eller puben om du vil. Skull! The mouse and the donkey. Skull! Hallo, hallo, hallo. Hva har du glass i dag, Bjartis? En pint med tequila. Oi! Du går til å bli par i dag. Tore Sagen, hva har du glasset ditt? The landlord's daughter. Jeg har geitemelk og vodka. Skal du si hva jeg har i dag? Ja! Katolsk altervinspritser med barnepenis som rørepinne. Søken! Det helt vilt her nede på kro. Fint av dag. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer. Stemningen er satt, og vi gjør klart for to lettbeinte timer med underholdning her i P3. Frem til klokka blir 12, altså. Tore Sagen, veldig hyggelig å se deg. Tusen hjertelig takk for det. Bjarte Paulus, selvfølgelig alltid en glede å se deg også. Kjempehyggelig å høre, og en glede å se deg også. Og en veldig stor glede å se deg, Bjarte. Stor glede å se deg også, Tore. Det er også en stor glede å se for oss alle dere som har tunet inn til P3 denne formiddagen. Mange nakne i dag, ser jeg. Ja, for meg. For deg, ja. Det er veldig mange. De ligger på sine sofaer rundt omkring. Ja. Ikke skinnsofaer, for det er ikke lov. Å ligge naken i skinnsofa fikk ikke vi lov til å mora våre, i hvert fall, Steiner. Vi ville veldig, veldig gjerne ligge naken der. For huden klistrer seg jo til okseskinn, ikke sant? Men jeg ser spesielt for meg hun som vi har snakket om før, hun som ligger på en chaiselong i en sånn vertikaldelt bolighus. Tomasbolig. Tomasbolig i Horten. Er ikke Tvedestrand? Nei, jeg tror det er Horten. Og så er hun litt sånn, chubby, litt sånn SM-dame, litt bleik, men hun ligger i hvert fall og hører på radioresepsjonen. Hei til deg! Hei til deg! Ja. I dag så skal det skje masse forskjellig. Vi skal komme, jeg kommer til å personlig rette litt kritikk mot den katolske kirke. Det er så enkelt, synes jeg. Det er veldig enkelt, ja. Men også det er veldig nødvendig. Det kommer til å komme litt senere i sendingen. Ok. Så bare forbered dere på det. Sier du fra når du kommer? Dere vil skjønne når det kommer. Okay. Ja. Dessuten så skal vi også da ha dilemmaspalten i tre deler. Det er dere som hører på sender inn gode dilemmaer. Kan godt sende inn trilemmaer og oktalemmaer også. Det spiller ingen rolle for oss. Vi tar stilling til dere til det, og det gjør også dere som hører på. Og en av dere som gjør det i dag, får billett. Får billetter. Det er to billetter vedkommende får, så kan ha med seg homopartneren sin, eventuelt lesbevenninna si, eller vanlig kjæreste, heterokjæreste. Eller vanlig kompis, eller kanskje mora si, for den saks skyld. Det kan også være. Eller dattera si. Nettopp. Eller sønnen sin. Fetteren sin, tremenningen sin, mange muligheter til å ha med seg. Gjerne bare en kollega, sjefen sin, for eksempel. Til showet vårt på Rockefeller den 3. mai, som er utsolgt, altså. Måten du sender inn dilemmas på er 1987, kodoresepsjon på mobiltelefonen din, eller du benytter deg av e-post, rrkrøllalfa.nrk.no. Hva er det, til helt nye lyttere, hvis det finnes noe så rart som det, hva er det vi gjør med de dilemmaene som kommer inn? Hva vi gjør med de. Mm. Altså, vi får de inn her på et dataprogram som jeg ikke husker helt hva heter, het Inpok i gamle dager. Da kommer det opp en liste her, og så er det noen som skriver sånn hei pikk, for eksempel, og så den leser vi ikke opp. Nei. Og så er det noen som skriver sånn, hva er best vegg eller tak? Og så kan vi si, nei, det er ikke helt dropper kanskje. Hva er best penis i panna, eller panna i skrittet? Nettopp. Den har vi tatt før, så den dropper vi også. Nettopp. Og så finner vi da noen som vi synes er litt artige, og så leser vi det opp, og så tar vi stilling til det. Det er riktig. Ja. Så enkelt er det. Da er det vel på tide. Ja, vi begynte med Yes Air og Ambling Alp. Vi fortsetter med Carpe Diem og Andreas. Dette her er Ruter. P3. Carpe Diem og Andreas, han heter noe mer, men det, altså, vi har et system, vi har et system her i NRK som gjør at den kutter navnene både på listene foran oss, dataprogrammene, overalt hvor dette navnet dukker opp, så Andreas
Grega er det vi får. Det er kanskje Gregariusen eller ja, noe sånt. Gregarius dotter Rotevatn, kanskje. Kan vi ikke gå for det inntil videre, da? Andreas Gregarius dotter Rotevatn. Den er greit, Bjørte. Den var fint. Det var fint påfunn. Jeg kan sende en sms til Elina, det kan jeg gjøre, men jeg kommer ikke til å ringe henne. Du snakket jo med henne i går. Jeg gjorde det. Du gjorde det. Kom ikke til svareren igjen. Nei, jeg gjorde ikke det. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og det er vel ikke noe tvil om at denne altergutt-misbruk-saken, den har kommer opptatt... Kommer det nå? Jeg tror det kommer nå. For jeg, dette er bare sånn, nå letter jeg hjertet mitt på en måte. Ja, det er på tide å legge ned katolisismen, er det ikke det? Kan vi være så snill gjøre det? Altså, for jeg så en undersøkelse, blant annet, jeg leste i avisen i dag. Fantastisk. Og der sto det at i USA, altså bare i USA, så har det fra 1950 til 2002, så har 4300 katolske prester misbrukt over 10.000 kids. Det er ikke å knipse for. Det er imponerende, da. Ja. Idiot. Men er det er imponerende. Men altså, nå, jeg synes katolske prester må slutte å stappe de bloddunkende lilla septerne sine ned i halsen og inn i anusåpningen til små gutter. Men kan vi ikke være enige om det? Jeg er enig i det, men nå hadde jeg en liten replikk, og det var at det står ikke i undersøkelsen hvor mange av alterguttene som har vist seg fra sin mest promiskuøse side, kanskje gått litt med kortere topper og sånne ting. Du vet jo ikke det, om de også ønsker litt septer. Ja, men vet du at jeg børte med meg på dette her, og uansett hvor korte topper eller hvor tighte shortser alterguttene har hatt på seg i den katolske kirke, så er ikke det noen grunn for prestene til å knulle de. Så lenge de er mindre år, så lenge de mindreårige, nei, så er jeg helt enig med Basse. Hvorfor skal mindreårige komme unna bare fordi de går med korte topper og trange? De vet ikke bedre enn at de vil lese. De kler seg snasent, men de er ikke klare over konsekvensen det kan få. Men jeg bare sier det da. Hvorfor kutter de ikke ut det der sølibat-tingene da? Hvorfor får de ikke inn noen flere damer der blant de prestene der? Hvis de hadde fått det... Hvorfor i hvert fall damer da? Ja, men det er jo fordi det ikke er damer der i det hele tatt. Det er jo derfor de gjør det. Ja, men det finnes jo damer utenfor kirka som de kan ligge med da. De får ikke lov å ligge med noen. De der sølibat-greiene, de får ikke lov, så derfor går de der. Ja, men sølibat-greiene sier vel ikke noe om at du skal ligge med altergutter? Nei, de gjør jo ikke det, men det er jo der, fordi at de ikke... Ja, de er sølibat, så derfor ligger de med altergutter, selv for damer. Altså, nei, de gjør jo det i skjul da, ikke sant? Fordi de lever... Ja, men kan vi ligge med damer i skjul? Jo, det kan de. Det er vanskeligere å sjekke opp damer, det vet vel alle som har prøvd. Enn å voldta gutter, den ser jeg. Men jeg er enig at sølibatet kan være med på det, for jeg har lest i Karl Ove Knausgård sin lange roman, Min kamp, at han... Bibelen din. Ja, min bibel, at han valgte å ikke onanere i ungdommen, av en eller annen merkelig grunn, og det førte til at han kommer alt for tidlig hver gang han har sex. Ja. Så han burde ha øvd, ikke sant, på å tilfredsstille seg selv. Ja, han burde øvd. Men du kan onanere ganske tidlig og komme for tidlig likevel. Ja, altså, det er min erfaring også, selvfølgelig. Men han sleter med det også når han ble enda eldre. Og det er jo ikke tvil om at det er derfor han har plutselig fått tre barn. Nei. Han kommer veldig, veldig fort. Han kommer veldig fort, knæsker han gjør det. Er det derfor man får barn, for det går for fort? Ja, men han klarer ikke å kontrollere, ikke sant, sin egen ejakulasjon. Nei. Og derfor så plutselig så er han inne i kjæresten sin, og da vipps, så får han med tre barn. Kan dere bare være enige om at den katolske kirke, det er noe forbannet dritt, hele det der konseptet der, altså katolisismen, er kanskje på min toppliste, altså på nummer en av de verste religioner noensinne. Yes. Og på nummer to har du? Islam. Nummer tre, vanlig statskirke, og på nummer fire, buddhisme. Så er det hinduisme på femte, og så kan jeg ikke stort sett noe flere. Nei, ikke jødedommen. Nei, jødedommen er på andre plass. Men, ok, så den er foran islam. Katolisismen, jødedommen, islam. Islam, jødedom er litt sånn... De kriger jo bokstavlig talt. Nei, de hater, så er jødedommen langt ned på. Nå må vi vokse opp. Er det dette du har gjort i løpet av de siste 24 timene? Faktisk, stort sett, og så har jeg sett litt på himmelblå, og så har jeg spist en baguette. Men kan du kontrollere din ejakulasjon? Kan du si ejakulasjon? Nei, jeg kan ikke si det. Nei, jeg kan kontrollere min ejakulasjon, til en viss grad. Ja, ja, selvfølgelig, til en viss grad. Altså, hvis jeg blir overstimulert, så er det jo klart. Ja, for det er jo ikke bra. Det ligger jo i ordet. Ja, det var bare der kom det. Tore, hva har du opplevd på siste 24 timer? Jeg så en del av en veldig tragisk dokumentar om britiske menn med Tourettes syndrom. Ja! Og det synes jeg var veldig rørende. Det virker som et irriterende syndrom å ha. Hva sa han da? Ja, det som jeg har lagt merke til, for jeg har vært mye på YouTube og sett på folk med Tourettes syndrom, for ja, det morer meg litt grann. Det skal jeg innrømme. Ja, det ligger masse gull der, altså. Det er mye gull der, og det beklager jeg til alle som hører på med Tourettes syndrom.
men det er vel veldig, veldig få. Ja, det er utrolig morsomt. Ja, det er utrolig morsomt, så det må dere bare vite at det er veldig, veldig gøy å se på. Og det som jeg har sett som går igjen er at de britiske Tourette-syndrom-sliterne, de sier ofte «another gay man». Another gay man. Og det skjønner jeg ikke hvorfor de sier akkurat, hvorfor sier de ikke noe enda styggere når de først kan, eller og så bruker styggere ord på homoseksuelle. Ja, for det å si another gay man er jo egentlig ikke stygt. Nei, for det er bare en nok en homoseksuell person, en mann da. Mm-hmm. Og det synes jeg er et rart utbrudd å ha. Ja, jeg er helt enig, men altså, var det en som sa? Ja, han sa også fuck cunt, og så spruta det baguette ut av munnen. Men det fuck cunt, another gay man. Og han hadde en veldig tung oppvekst, hadde ingen venner. Men kan jeg bare spørre, for det er ofte sånn vis, eller de aller de fleste som ikke har Tourette-syndrom synes at Tourette-syndrom er ganske morsomt. Ja, det er det. Men de som laget den dokumentaren, tenkte de, her skal vi lage en humordokumentar, eller her skal vi lage en alvorlig dokumentar, en trist dokumentar om en fyr som har dette syndromet? Nei, det var det som irriterte meg litt. Det var åpenbart en seriøs dokumentar, fordi det var på en måte nesten ikke noe tics i selve intervjuesituasjonen. Da var det bare lett blunking, og så klippte de. Hvilken kanal gikk han på? Jeg tror det var på NRK nummer 2. Ok. Okay. Ja. I tillegg til det, så spiste jeg retten pytt i panne, og så ferdig den britiske krimserien Criminal Justice 2, som jeg har lånt av Bjørte. Ternekast på pannen. Hva sa du? Ternekast på pannen. 4. Ternekast på Justice. 6. Ok, ja, det anbefales altså. Ja, på det grøveste. Ja. Da takker jeg for din historie, Tore. Du har også forlettet ditt hjerte, og Bjørte, vi tar deg til slutt. Jeg hadde middagsgjester i går. Hey! Spiste elg. Ja, kjempekekt. Var det kjendiser på besøk? Var det jazzmusikere eller Kalle Øby eller noe sånt? Kan nei, du si hvem det var? Eller? Det var gjester, ikke venner fra Sverige. Svenske venner, ja. I helvete er du sier for noe. Ja. Har du hatt svenske venner på besøk? Yes. Har du svenske, ja, altså, har du venner fra andre land i Norden? Nei, det er det nærmest. Er det islandske venner? Jeg har ikke islandske venner, nei. Men har du gått på språkskole i Sverige eller noe, når du var liten, at det er derfor du kjenner det? Nei, jeg har vært i Sverige altså et par ganger. Ja, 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 jeg har vært i Østersund, altså jeg har vært i Stockholm. Ja. Har du vært i Strømstad nå? Nei, jo, det er med dere. Ja, med dere. Stemmer det. Hva var det morsomste de svenske vennene sa? Og sa de om Norge, hva som ser det på ja, spørsmålet? Ja, hvordan er det? Er vi, liksom jo, vi snakket litt om det, om at det var knausk å skrive om, om svensken og om nordmenn og alt sånt. Sånn. Ja. Så det var spennende det, altså. Ja, okay. Ja. Ok, så utrolig spennende å høre om. Ja, men det var fint. Jeg synes dette var en fin liten bukett av historier, ja. Ja, veldig bra. Så aggresjon og rolighet om hverandre. Ja. Paloma Faith med låta New York. Og det er et ekstremt New York-fokus på låter vi spiller her på P3 om dagen. Det er Alicia Keys låta også, vet du? Ja, helt klart. Hva heter den igjen? Den heter... ikke den Sleeping With The Broken Heart, men den andre. Men du har jo Frank Sinatra også synger om New York, New York. Og det er mange disse tunes av New York, New York. Men du har jo aldri sånne sanger om Praha, for eksempel. New York, New York er jo ikke en sang om New York, ja. Nei, men har du søkt i det digitale musikkarkivet etter sanger om Praha? Nei, det har jeg ikke. Nei, så vær litt forsiktig med hva du sier om Praha, for det er en jævlig fin by. Prag, Prag, Prag by night, we love the Prag tonight. Ja, ikke sant det jeg mener? Det hadde gått fint an å synge på det. Jeg mener bare at jeg er såpass gammel og har kommet over så mange sanger om New York. Okay. Da ville det vært naturlig hvis det fantes like mange sanger om Prag eller Praha, at jeg ville hørt om de. Har du vært i Praha? Nei. Nei. Jeg har ikke vært i New York heller. Nei, nettopp det, for det, kanskje du ville skjønt litt mer av hvorfor de er så glad i å synge om denne høyhusbebyggelsen i dette, på den spennende lille halvøya, ja. Hvis du hadde vært der. Ja. Kanskje det er verdt å dra ut bare. Ja, det, altså, det, jeg skjønner hvorfor man lager sanger om det, for det er en by som virkelig den skyller over deg i det du kommer inn der, kjører inn fra Newark der, og så kjører du gjennom tunnelen, hva heter den igjen? Ja, Holland-tunnelen, og så går du inn til Manhattan, Så kommer du inn på Manhattan, og så bare fytter rakkeren sin, altså. Ja, men ta et annet eksempel da, jeg har flytt inn til Azorene, som også er dritfint, en øygruppe utenfor Portugal. Har ikke hørt noen sanger om det? Nei. Nei, men det er smått, ikke sant? Smått. Azorene! Azorene! Ja, du har aldri hørt det. Som det heter på engelsk. Jeg tror det. Eller Azorene, er det? Når Frank Sinatra synger New York, New York, har du tenkt at han synger om byen New York to ganger, eller at han synger om New York byen, og så staten New York etterpå? Oi, akkurat som hvis han sang New York, for det, når du alltid sier hvor befinner han som du har handlet en t-skjorte av på eBay, der har du det, står det New York, New York, ja. Og det er altså New Yorks byen i staten New York. Så hvis han hadde laget en sang om for eksempel Los Angeles, så hadde den hett Los Angeles, California, er det du mener? Ja. Men jeg mener å si at det, jeg mener i teksten, så tror jeg ikke det står New York, New York. Det står New York, New York. Er det ikke komma mellom? Jeg tror det er komma. Jeg tror det er komma, ja. Det kan være New York, New
York. Men det man gjør ofte når man skriver tekster og sånn, er at man forbeholder seg retten til å tegnsette som man selv ønsker. Og det husker jeg læreren min sa til meg, hvis man skulle skrive dikt en time, så sier jeg, må jeg komme, punktum her, hvordan er det? Velger du helt fritt. Men dessuten kan arrangøren ha tatt seg frihet til å si New York to ganger også, for det kan i teksten bare stå New York en gang, men så får det til å gå opp i forhold til melodien, så har han valgt å synge det to ganger. Ja. Det kan også godt være, godt være det. Mange teorier der. Jeg tror vi er ferdig debattert den nå. Jeg og Jesen tok det opp, og jeg avslutter også. Vil du si noe mer om den katolske kirke? Jeg kan si at de kan brenne i helvete hele gjengen. Nei, men så helvete tror du på? Jeg tror ikke på, men de kan brenne da. Ja. Men de vil antageligvis... Og så synes jeg de skal skyte paven. Nei, fy søren, nå er du gæren. Men det er mange som vil skyte paven. Hvorfor tror han har den bilen da, med skuddsikker glass? Det er fordi folk hater den. Du tenker på Pope-mobilen? Pope-mobilen, ja. Men det er mange som vil skyte Jens Stoltenberg også. Hvorfor tror du han har så mange livvakter og så trygg? Ja, men det er ikke så mange som vil skyte Jens Stoltenberg som vil skyte paven. Men ellers hadde Jens Stoltenberg også hatt en Jens-mobil, ikke sant? Ja, men jeg tror han har Jens-mobil, for jeg tror han den er skuddsikker, den statsministerbilen. Ja, men han rusler og tusler jo hele tiden. Han er jo... Vi møter jo han stadig når vi kjører til jobben. Ja, vi hivte ut på han og vinker til han, han vinker tilbake. Da får de litt angst, de sikkerhetsfolkene. De liker ikke at folk i gamle biler tuter på statsministeren, men det må man jo gjøre i et land som Norge. Eller i nyere biler også. Jo, absolutt. Absolutt. Han er rett og slett et moving target. Det kan du godt si. Kanskje vi skal prøve å ta oss og skyte han med softgun MP5-en en gang? Jeg tror du skal være bitte litt grann forsiktig med det. Det kan vi være. Vi skal snart høre en trønderquiz. Det er en såkalt sketch, vil jeg påstå at det er. Den har vunnet flere priser, både internasjonalt og nasjonalt. Ja. Gulerøkebagetten i... Med Farris og majones, er det ikke det? Med Farris og majones til, ja. Så gleder jeg. Dette her er Temper Trap og Fader. Eller Farken, som jeg tror den egentlig heter. Ja, Fader. Du hører på P3. Hei, og velkommen til Bjarte Kjøstheims Trønderquiz. Første deltaker ut er Kurt Kolle fra Trondheim. Velkommen. Ja, mange slags takk skal du ha, så. Ja, du skal konkurrere mot trønderen Robert Melhus. Hei, du får Melhus, takk. Ja. Først i dagens Trønderquiz, et musikkspørsmål. Vi skal høre noen strofer fra Vømmøl Spelemannslag. Og når jeg stopper sangen, så lurer jeg på om dere kan fortelle meg hvordan teksten fortsetter. Nydelig sang, så. Nydelig, ja. Altså, teksten på denne sangen fortsetter som følger. Jeg synes datten julekort. Det han synger, det er datten bankkort. Nei, begge to er feil. Riktig svar er å til førerkort. Ja, jeg var nå sikker på at det var sluttelaten julekort her, så da. Nei, dessverre. Så null poeng til begge to. Her er spørsmål nummer to. Hvilken forestilling ved Trøndelag Teater har solgt flest billetter gjennom tiden her? Ja, det er lett, det kan jeg, lett, da. Ja, det er så sagt børson. Nei, det er noe Jesus Kristus superstjerne, så. Før den var megapopulær i Trøndelagen, så. Jeg har omsett meg, så. Jeg sier Les Miserables. Nei, for det er ikke Les Miserables. Det er Jesus Kristus superstjerne. Ja, jeg går nå for Les Miserables, ja. Ja, det var lurt det, Robert Melhus. Ja, for det er Les Miserables som er riktig svar. Det betyr at Kurt Kolle nå står med null poeng. Det driter jeg. Og Robert Melhus, du har ett poeng. Melhus! Et siste spørsmål. Jeg spør, hva sitter John Doe og Hoppalang Knut på i denne sangen? Dass. Ja, det sitter på dass og drit, så. Ja, begge to her, ja. Ja, både han Hoppalang og han John sitter på dass, ja. Ja, muligens utedass, så. Ja, muligens, men jeg ser noe dass her, så. Ja, går det å få utedass, ja. Ja, dessverre, begge var feil. For Hoppalang og John, de sitter på en bombe. Ja, det var det, bedre sitter på en dass, da, ja. Ja, det betyr at vi har en vinner, og det er Robert Melhus. Gratulerer! Og takk for det. Du får en kulepenn med firmalogoen til Skrotemauto på Slattum. Trykket på. Kan jeg legge på å gjøre noe? Ja, jeg skal bare si takk for denne gang og ønske alle en fisefin dag. Kan jeg legge på noe? Ja. Ja. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3.
Det var den flotte britiske gruppen Coldplay med låta Viva La Vida i radioresepsjonen på NRK P3. Coldplay, ny fantastisk gruppe. Ja, det blir, ja, det vokser på meg, rett og slett. Ja, det er litt kvinnemusikk, men jeg har begynt å skjønne at, musikk har ikke kjønn, eller fortegn, kjønnsfortegn. Det var veldig fint sagt. Ja, det er litt knotete, men fint. Julio Iglesias tror jeg har kvinnefortegn. Hva for noen det? Julio Iglesias. Han har? Kvinnefortegn. Han har kvinnefortegn på sin musikk. Ja, sånn ja, ok. For, ja, nettopp. Han har et herrefortegn. Som han, jo da, helt klart. Men han, guttungen hans, nei, det var ikke han. Det var ikke, jeg tenker på Ricky Martin, ja. Han kom ut av skapet. Han. Ja, han viste seg å spille på et visst lag som... Du skal spille på et visst instrument, ja, men... ja, det gjør han jo også. Ja. Gratulerer, Ricky Martin. Tenk på fløtet, han har en viss type kjøtt. Du har et forbilde for mange usikre menn der ute som ikke helt vet hva de liker. Det er rart at usikre menn har forbilder i det hele tatt. Hvorfor det er det? Nei, jeg tenker sånn, kanskje ikke helt klart å bestemme seg for hvilket forbilde de vil ha. Jeg var jo veldig usikker da jeg var yngre. Oi, ser du det? Var det for det? Ja, var det derfor du tok tatuering? Alle var usikre da de var yngre, men altså i puberteten var det sånn, hvor er meg? Hvor går jeg? Hvem er jeg? Hvordan skal dette gå? Var det derfor du tatuerte Bamse verdens sterkeste bjørn på armen? Det var vel en del av det? En del av usikkerhetspakka, og det er jo det stort sett tatueringer er, altså et tegn på usikkerhet. Det er helt riktig, ja. Men hvor var jeg? Jo, du var usikker da du var ung, sa du? Jeg var usikker da jeg var ung. Du tenkte på sånn generelt usikker på mange forskjellige ting, på religion, og ikke bare sånn, ikke bare det som hadde med legning å gjøre. Ja, ja, mange ting, og det er jo... Jeg var et eller annet jeg skulle si om det, men jeg husker ikke. Det var sikkert det var å si, nei, jeg hater katolisisme. Ja, det har du sagt. Ja, det var ikke det. Kanskje vi skal starte dilemmaspalten? Ja, vi gjør det. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas i radioresepsjon. Hei! Det er tid for dilemmas, og mange, veldig mange gode dilemmaer har kommet inn til oss. Veldig mye vil du vært altergutt eller pedofil katolsk prest og sånn. Det vi kan selvfølgelig ta det etter hvert. Selvfølgelig, jeg vil gjerne begynne med et annet dilemma, lel, som jeg pleier å si. Ja. Og det er fra Veronica. Hei, Veri. Hei, Veri. Og Veri skriver, offentliggjøre en Muhammed-tegning i VG med fullt navn, eller løpe naken ned Karl Johan, altså Oslos paradegater nummer Uno, klokken 14 på en lørdag. For der er det ganske tett med folk der. Ja, og det er mye drittfolk der også, som kanskje spenner bein. Det er sånn spenner bein-aktig folk som går på Karl Johan på den tiden. Og jeg tenker at da vil jeg løpe midt i gaten der så bilene kjører. Ja, men det er gågata halve veien, vet du. Så det er bare vareleveringen den nederste delen. Du skal altså fra Junkie Town, som er nede ved Oslo Øst der, og så skal du helt opp og slå gardisten på skuldra. Ja, da er du ferdig. Da har du løpt hele greia, ikke sant? Jeg lurer på om jeg faktisk ville gått for det. Jeg vet ikke om jeg har ork til å løpe fort hele veien, og det er litt problematisk. Jeg må stoppe i spikerskjuppa og trekke pusten. Det må du. For da må jeg lene meg naken på knærne mine og ta noen pust i bakken. Ja. Men, hva var det andre igjen? Det var å offentliggjøre en Mohammed-tegning i VG med fullt navn, og da blir du jo drept av en muslim før eller siden. Ja, islamist. Islamist, ja. Den er vanskelig, altså, for jeg er ikke så glad i å løpe hverken påkledd eller naken. Ja, kan man ha på seg sko eller badesandaler? Ja, jo, det tror jeg man... Ja, det må man kunne ha kroks, kanskje. Eller kanskje kroks, ja. Altså, du kan ha på deg alt som ikke dekker penis og rumpe, er det ikke det? Ja, men du kan ikke ha på deg... Hatt og skinnvest og kroks går an å ha. Du kan ta på meg en tanktopp, og så strømpebukser som går ned på lårene, for eksempel. Altså, med stay-ups, tenker du på? Ja. Det kan du... Det tror jeg du kan. Jeg tror jeg går for kroks og skinnvest, jeg. Jeg går for kroks, skinnvest, bovleratt, og så sånne klovnebriller som er alt for store, vet du. Ja. Jeg skal si hva jeg går for. Jeg går for sånne Havaianas, sånne slippers-aktig. Ja, og så går jeg for stay-ups. Yes. Og så går jeg for en topp, og sånn en kort topp. Ja. Og så har jeg en sånn caps som har armer som klapper. Ja. Jeg vil ha sånn caps med sånn øl liksom, med sånn rør som går ned til munnen. Mens du løper naken under Karl Johan. Ok, så det blir altså rett og slett tre stykker som løper med blottede underliv fra junkiene til gardistene. Men jeg løper ikke sammen med dere, bare så det er sagt. Nei. Dette her tror jeg vi har en idé til TV til høsten, altså. Ok. Tar du utfordringen? Nei, jeg gjør ikke det. Vi går videre, og Bjørte, du har funnet fram en der. Se. Ja, den kommer i fyra. Jeg hadde den her. Vær så god. Gi meg noen to sekunder da. Ta en som er utkjent. Den kommer i fra Sarte Brystheim og venninne. Hei! Sarte Brystheim. Hello.
Jobbe i TV 2 underholdning eller jobbe i barne-TV på NRK? Ja, for det er jo litt kjedelig i begge deler. Ja. For når man jobber i barne-TV, så må man jo bare lage TV for barn. Ja. Må man si sånn, kan jeg bare si hva som er det? Hei, hei! Vi skal hilse på Fantorangen! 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 Ja, kom igjen! Og så må du gjøre sånn. Søren, du kunne jo vært. Ja, men jeg, vet du hva? Skal jeg fortelle deg en ting? Ja. Husker du det der barne-tv-programmet det med de spøkelsene, sånn, vet du? Uhu, ja. Egentlig skulle jeg være hans sjefsspøkelse der. Ja, men du skulle begynne på sykepleien, og jeg skjønner ikke når... Altså, det har skjedd flere ting i livet mitt. Du skulle vært med linjært. Og i sykepleien, og du har tatt tatuering av Bamse, verdens sterkeste. Ja. Samtidig. Men jeg takket høflig nei, for hadde jeg jo bare Peter også. Akkurat. Men var det bedre betalt å jobbe i Uhu? Sikkert. Mm. Nei, det er jo litt tungt da, for når man er voksen så vil man jo lage noe for voksne. Mm. Når man er barn vil man lage noe for barn. Mm. Mens å jobbe i TV 2 underholdning, som er virkelig utrolig trist, ja. For da må du lage, da må du reise rundt i intervju Leonardo da Vinci og stille pinlige spørsmål til han. Ja. Og det er også jævlig tungt. Altså. Og så må du sitte og høre på radioresepsjonen, og så må du høre og si, hæ, sier de at Mira Craig er tjukk? Ja, vi lager 40 nettsaker på det. Ja, ikke sant? Det er utrolig sørgelig, så jeg går nok for barne-TV her i NRK. Ja. Jeg går på barne-TV i går. Ja, det er mye klart. Fantorangen! Hvor er du, Fantorangen? Der kommer jeg! Hva er Fantorangen? Hva slags vesen er det egentlig? Det er jo bare påfunn, ikke sant? Det er påhitt. Det er bare Vesterålsfolk som jobber i barne-TV. Er det ikke sånn, at det er en blanding av en orangutang og en... Fantomet? Altså, ser ut som orakel i Delphi. Jeg aner ikke, sier jeg. Nei, okay. Det oraklet hadde jeg helt glemt. Så det er bra du tok det opp igjen. Det er det som er oraklet. Ja, det er helt riktig. Ja. Rekker vi et til? Det må bli pause nå. Vi tar en musikalsk pause, som Tore sier. Dette er The Hives, og hate to say, I told you so. Dette er E3. Hva vil du helst være? Vil du hatt... Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen! Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 I radioresepsjonen! Hei! Tore, vi begynner. Da skal du få lov til det. Jeg skal ta et dilemma som er sendt inn fra Vidar Bergersen. Hei, Vidar! Vidar skriver, jeg lurer på. Du må på jobb, og du har diaré. Ja, ville du helst gått på jobb som gymlærer på videregående skole, eller ville du dratt på jobb som jagerpilot? Ja. Og det er jo et veldig godt dilemma, men det man ikke må glemme her er at, la oss si da at du har diaré denne dagen, så kanskje du ikke har det i overmorgen, og da er du fortsatt jagerpilot, eventuelt gymlærer. Og det finnes jo ikke noe verre enn å drite på seg foran masse elever. Det er bedre å drite i en F-16. Vet du hva? Jeg er altså så redd for elever. Ungdomsskoleelever er det jeg er reddest for i hele verden. Ungdomsskoleelever i store forsamlinger som venter på bussen eller sånn, går forbi de, er, altså, det tør ikke jeg. Du er redd for de sier, hei, kjøkken, hva er det, hvor skal du nå? Eller noe sånt. Plutselig så spørsmålet. Hei! Det er han, ja! Hva kjenner jeg? Bollekongen! Ja, det er tungt, altså. Det er tungt, altså. Ja, det er tøft. Ja, jeg, noen ganger så må jeg, for det rett ved NRK Marienlyst her, så er det åpenbart en skole, for det er mange som krysser veien. Marienlyst skole. Ok, Marienlyst skole, men det er i hvert fall en ungdomsskole, jeg vet ikke om det er det. Men i hvert fall, da er det mange som går over veien rett foran bilen min, og da hender det at jeg holder meg for ansiktet for øynene, for jeg er livredd for at de skal se og peke på meg. Ja, for altså, ungdomsskoleelever... De er knallhåre, ja, altså. Ja, de er håre, ass. De er veldig håre. Men du, jeg tenker på en jagerpilot. Jeg trodde de fløy med sånn bleiaktige greier, ting for at de ikke sånn generelt, for at når de fikk alt for mange G opp i høyden der, så dreit de buksene eller noe sånt. Er det noe du vet? Eller bare har du antatt at jeg, de... Jeg er helt ærlig. Så hvis du hadde blitt jagerflyver, så hadde du i hvert fall du brukt blei? Ja. Men hva slags bleie jager, bruker en voksen mann? Jagerbleier. Ja, du er den morsomste jeg kjenner. Nei, men seriøst, jeg trodde at de brukte... Du trodde at jagerflypiloter brukte bleie? Hvem er det som skifter på det? Er det fordi G-kreften liksom trykker ekskrementene ut av hullet ditt? Yes. Ja. Jeg tror ikke det, altså. Og så tror de skifter selv, Tore, for å svare på det. Ja, de ligger ikke på stellebordet på, i Bodø og Lufthavn etterpå. Så kommer det en admiral og så skifter på admiral. Lander, og så er det rett på stellebordet, gutter. Nå skal vi skifte. Det høres jo litt deilig ut, da. Ja. Ja, men du er jo alene også, da, sånn, nesten hvertfall, i et jagerfly. Ja. Er du ikke det? Men jeg ville nok ikke begynt å ta loop og sånn, etter at jeg hadde gjort det i buksa. Da hadde jeg bare kommet meg ned på de ørlandene så fort som svint, altså. Ja, også. Det er derfor du har de nødlandet så ofte, det er fordi de har... Eller så har skutt meg ut, kanskje. Det kunne vært det beste. Det koster jo flest, da. Ja. Jeg går for jagerpilot. Jeg går for jagerpilot, altså. Ja, jeg går jagerpilot. Jeg vil bare en liten fun fact her om Fantorangen, som vi snakket så vidt om. Fantorangen, hvor er du? Han het,
altså fantorangen er en blanding av orangutang og elefant, Bjørte. Ikke fantomet. Ikke fantomet. Og første gang fantorangen dukte opp på TV, så het han, hold dere fast, orangofanten. Men i helvete. Jo da, det er helt sant. Men så var det for vanskelig å uttale da for kidsa, så de kalte den fantorangen i stedet. Når var det han dukket opp på TV første gang? Det var i, skal vi se, ja, det er vanskelig å si, det står ikke noe. 75-76, er det så? Nei, det er mye nyere. Det er på 90-tallet, kanskje 2000-tallet. Men er det en guttefantorang, eller er det en jentefantorang? Det står ikke noe om på Wikipedia. Det tenker jeg. Ja. Kuraffen også. De finner på mye sånt, ja. Ja, det er mye sånt. Jeg vil gjerne ta en litt alvorlighet. Ja, det må bli det siste før pausen. Ja, hvis det er siste, så tror jeg vi skal spare det. For det er litt alvorlig, det er en jente som lurer på noe her. Men takk i litt, da. Ja, det handler om, det er en jente på 20 år som spør om vi kan ta stilling til om hun skal ta abort eller ikke. Ja, kjempespennende, det sparer vi til etter nyhetene. Det gjør vi. Fram mot nyhetene får du høre Susanne Sundfør og The Blubble. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. P3. Du hører på radioresepsjonen på NRK P3. Bjørte, si du. Du har vært og hentet to kaffe og en te. Ja. Du skal alltid være litt annerledes. Det er derfor du er gallionsfigur her i dette programmet, i hvert fall. Okay. Det er jo fordi du har vært veldig mye i England og latt deg påvirke den engelske kulturen, og du kjemper jo også for å få gratis briller inn i den norske velferdsstaten. Ja, og sammen med gratis tannhelsetjeneste. Eller ja, for det er pokker så dyrt også, og du har jo ikke tenner fra himmelen heller. Nei. Du vet at det, man går an å få her i NRK, eller kanskje det er sånn for alle som jobber i staten. Jeg håper hei til dere som jobber i staten. Hei til dere. Så går det an å ta opp et lån hvis du får uforutsette tannhelsemessige problemer, så får du, kan du få et lønnslån her i NRK. Hvis du for eksempel får deg en på kjeften, fordi noen ikke liker programmet du jobber i, for eksempel, og mister alt tennene, så kan du altså låne... Det går låne... på forsikringen, gjør du ikke? Hvis du blir slått ned, liksom av en lytter... Ja, ok, men hvis du, ja, okay, men hvis du får noen tannproblemer da, så kan du låne penger av bedriften og betale tilbake over et år. Ja, men helvete. Så det er en gode vi har her i statsbedriften NRK. Og dette er ikke innarbeidet i det private næringsliv? For det ville i så fall vært et mareritt for de som, også for lederne, altså for NHO, ville du jobbet hardt mot noe sånt nå? Ja, det tror jeg nok. Men altså, hvis det er noen som er hypp på, hvis det er noen som har skadet tennene sine, så kan det komme til meg, så skal du få, bare par prosent rente på det lånet som jeg da tar opp i NRK, og som du får. Kan jeg ta opp et lån og kjøpe meg en ny bil, eller må jeg vise kvittering på tannhelsetjenesten? Du kan bare ta en spritusj, og så tegne noen svarte tenner, og så si jeg har fått tannproblemer, jeg må få et lån, så kjøper du en ny bil. Ok, så du trenger bare vise om tennene dine. Nei, men hvis du kjøper bruktbil og kjøper bil privat, så bare får du han som du kjøper bilen til å skrive en kvittering for tannregulering på Tore Sagen. Og regulering også, får du penger til? Du kommer til å koste noen tusen, ja, kjøper den bilen. Ja, så bare viser du den på jobb, det går jo fint. Ja, da må jeg si, det må i hvert fall stå nattbøyle, for ellers så vil jo sjefen min se etter om jeg har togskjønner. vi får inn innimellom sånn, litt sånn klage sms'er og sånn, og e-poster også. Blant annet den her som er fordekt som, som et dilemma da, og det er Kjell Kriminelt Potetskrell. Hei Kjell. Hei Kjell. Han skriver her, slutt å sende inn meldinger til RR fordi de aldri har blitt lest opp på 4 måneder, eller fortsette. Ja, fortsette vil jeg godt svare. Ja, fortsette. Det er tungt på den ene siden. Det er, altså, til dere som ikke får lest opp meldingen deres, det er ikke noen konspirasjon mot dere som enkeltpersoner. Det er bare tilfeldigheter, og kanskje du bør lage et enda bedre dilemma, for eksempel. Ja, ikke sant? Det er litt tilfeldig her, altså, for vi får inn ganske mye. Og i dag sa du, Tore, at vi har fått inn såpass mye at jeg kanskje må ta meg på overkroppen. Ja, jeg skal være dønn ærlig på mange tekstmeldinger som har kommet inn til programmet så langt. Mm-hmm. Og så langt ser det ut som vi har fått inn 221 tekstmeldinger, så hvis du sender inn 79 til, så vil du sitte i bare overkropp ut sendingen. Og det blir jo ekstra pinlig, for det skal være stavmikser, og kanskje jeg skyter deg i sidelubbe. Nei, du gjør ikke det. Du gjør ikke det, nei? Nei, men dette er litt sånn sonenaktig. Det er sånn, veldig sonenaktig, men vi har noe en gang bestemt det da. Ja, men det koster tre kroner å sende en tekstmelding til radioresepsjonen, bare sånn til opplysning. Og akkurat som på sonen, så holder du å skrive hei til 1987, send hei til 1987. Ja, men det er ikke noe gøy for oss det. Nei, men det var det. Om vi ikke leser den tekstmeldingen din, så kan du jo bare trøste deg med at pengene går til et godt formål. Telenor. Ja, og litt NRK også, gjør det ikke det? Bittelitt. Bittelitt, ja. Jeg har fortsatt staten aksjer i Telenor, så er det jo, så spanderer du på deg selv på en måte. Den dagen du får kreft, så kommer de penger, de surrer rundt i landet her, ikke sant? Ah. Ja, det er lang vei! Det er lang vei! Veldig lang vei. Vi skal ta en siste runde med Dilemmas, etter at vi har hørt Rihanna og den groveste sangen på P3 om dagen, nemlig Rude Boy. Dette er
P3. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Må jeg velge den ene? Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Ja, da er vi i gang med den siste runden med Dilemmas, og vi skal bli litt grann alvorlige her, for alt kan ikke bare være lettbeint underholdning heller, for vi har fått inn en e-post her fra en som heter Marie. Hei, Marie. Hei, Marie. Og hun skriver her, vet ikke om dere tar den slags dilemmas i programmet, eller om dere kun tar lettbeinte dilemmaer, synes i hvert fall det er på tide med litt ordentlig hjelp fra dere. 4 utropstegn. Skal jeg beholde barnet som ligger og vokser og koser seg i magen min og få det kjæreste i hele verden, altså et barn, eller skal jeg leve livet noen år til, det vil si gå på festivaler, drikke meg surpings i helgene og den slags, verdt å nevne at jeg er 20 år gammel. Og at det ikke er jomfru Maria vi her snakker om. Tydeligvis ikke. Åpenbart ikke. Det er jo, du kommer, har jo sendt til et veldig passende panel, for en venter jo barn, en, og to er barnløse, så du synger etter. Frivillig barnløse da. Absolutt. Ja. Og jeg vil jo helt klart, jeg synes 20, da er mye moro igjen, altså. Ja. Og det er dritt med barnepass og sånn. Mm. Og abort, ja, det er jo ikke noe stor, det er ikke noen svære inngreper, liksom. Så jeg vil definitivt godt for det. Kommer litt an på hvor langt man har kommet, og så videre. Ja, det er ikke noe, hvis du må kvele det, så har det gått for langt. Bjørte, nei, Tore, nå... Bjørte forskjellet for det jeg sier, det er rart. Ja, men det er jo, det er jo klart at altså, verden, i hvert fall det vestlige samfunnet, blir jo mer sånn at man blir opptatt av seg selv, absolutt, ikke sant? Absolutt, individualisme. Og det sier du også her, Maria, at jeg vil gå på festival, drikke meg surpings i helgen og den slags. Altså, det er en holdning du har til livet akkurat nå når du er 20. Så kanskje for barnets del at det er lurt at du tar det bort. Ja. Men jeg er ikke helt fundamentalistisk på det med at man ikke skal ta bort og sånn, men det er for, altså, man tar for lett på tabu. Ja, man gjør nok det. Men likevel tenker jeg sånn, jeg har en sånn mor som da er surpings i helgen og liksom... Ja, det, jeg tror hun velger vekk det da, hvis hun får barnet. Det er litt det. Jeg bare tenker, når du er 20, så er det vanskelig på en måte å velge bort det også, selv om du får dette barnet. Det er jo det som er dilemma her da. Du, okay, ja. Ja, du er ikke, altså, du er, når du først har blitt født i Norge, så er det kult å ha det litt fett. Altså, hvis jeg har vært født i Sudan, så skjønner jeg at det er dritt hele fra starten av, og kommer til å være dritt hele veien. Ja, men like i Norge, altså, da tenker jeg sånn, hvis Sudan en gang skal bli industrialisert, så skal jeg i hvert fall drikke masse og kose meg i 20 år. Ja, ja. Og nå har man jo mulighet når man bor i Norge, og synes man skal ta og gripe det. Men klart at hvis du, dette barnet får en kul bestemor eller en bestefar da, som er ganske vital og ikke så steingamle enda, så kan jo de ta seg av dette barnet i helgene. Nei, den er kynisk. Det går an, altså, for, i stedet for å liksom ta det helt bort. Ja, det er, men jeg bare tenker, du kan ikke ta det halvveis bort. Nei, det nytter ikke, dessverre. Hadde det vært en option, så hadde du sikkert valgt det. Det var en bikkjeløsning, at du fikk en bikkje på en måte i stedet for et barn. Altså føde en bikkje. Nei, altså ikke de teknikalitetene rundt fødningen, men det å ha en hund er på en måte halvparten av det å ha et barn. Det tenderer lettbeinthet dette her, men jeg synes du skal snakke med vennene dine og si spør hva de synes. Men det kan bli sånn, plutselig så blir det lett å, vi har fått barn med Down-syndrom, skal vi automatisk fjerne det? Altså, det greiene der. Ja. Kan ikke si at vi sier gå for abort, men hør med Juntafil. Hør med Juntafil, hvis de er uenige, så gå for det som Juntafil sier. Ja, jeg tror heller du skal høre med Juntafil ettermiddag. Ja. Jeg vil høre det med Sexy og Banden nå, når jeg først er i gang. Ikke Sexy. Skjeng på popsalongen nå. Ja, gjør det ikke det. Nei, ok, men ikke Sexy, nei. DJ Friendly da, han virker jo fornuftig. Nei, men, han er fornuftig. Ja. Men prat med, ikke bare hør på radioresepsjonen, angående dette abortspørsmålet ditt, Marie, men hør med noen andre også. Ja. Er ikke det greit da? Jo, men jeg, 2 av 3 her går for... 2 for abort og 1 uten av, det er jo det dilemmaet Stolten går ut i. Jeg skal ta et som kommer fra Geir Magne. Han Hei, skriver, Geir Magne. Det er lignende. Det er lignende. Aldri trekke i snoren, eller aldri vaske seg på hendene etter å ha vært på do. Trekke i snoren, du. Du bor i et gammelt hus. Men hva sier dere? Jeg sier også trekke i snoren. Dra ned, heter det. Dra ned? Trekke ned. Ja, trekke ned, ja. Men ja, jeg skjønner jo det man gjør. Det er jo sikkert en snor et eller annet sted inne i sisternen. Ja, men i gamle dager så var det jo snor en sånn liten. Det var, ja! Unnskyld. Hva var spørsmålet, altså? Aldri trekke snoren, eller aldri vaske seg på hendene etter å ha vært på do? Det er vanskelig. Jeg vil nok gå, eller jeg har mest lyst til å gå for å vaske hendene hver gang. For at de første par ukene så tror jeg dette kommer til å kunne gå ganske greit, men at og med tid og stunder så vil det jo fylles opp der i porselenskålen. Da flytter du, ja. Nei, men jeg tror, er det lov å slenge bøtte med vann, eller blir det liksom å ødelegge? Kan du bruke eventuelt forsvarets bæsjenkeri da, så kan du bare gå ut med posen og kaste søppel da?
Det går an å drite i en pose, vet du. Ja. Det er ikke mange som tenker på det. Nei, det men, eller du kan gjøre sånn som jeg gjør. Jeg driter på handicapdassen her på jobb. Det gjør jeg går an. Du kan gå andre steder på do, på Dolly Dimples eller Dirty Nellies eller ja. En av de andre som går inn på det. Nabolaget. Ja, ja. Gjør det i nabolaget. Så da blir, hva faller du ned på da? Jeg driter i nabolaget og vasker hendene. Jeg. Nettopp. Jeg driter i nabolaget så lenge jakka passer. Jeg tar en til her, ja. Og her, vi er tilbake igjen i lettbeintland. Kjekkepetter skriver her. Se ut som Wenche Foss. Du er fortsatt mann og like gammel som du er nå. Okay. Eller gå rundt og bære på en 37-tommers LCD-TV i et år. Just det var et spissformulert dilemma. Jeg synes det var ganske gøy alt, ja. Ja. Hva får du den TV-en da, etter å ha gått rundt med den, eller hvordan er det? Ja, tror du vi har den TV-en da, når du har gått og drasset på den i et år. Hvor lenge var du Wenche Foss, sa du? Jeg tror egentlig resten av livet. Ja, da går jeg nok for flatskjerm altså, og så holder jeg meg heller hjemme i et år. Du kan ikke modifisere det litt da. Hvis du går for Wenche Foss i et år og bærer på TV i et år. Hva er Wenche Foss et år? Jeg tar også, da tjener jeg masse penger på Wenche Foss lookalike-akten min da, vet du. Ja, jeg tror han, revyartisten Simon Andersen har den allerede. Ah! Hvis, du er helt prikk lik Wenche Foss, så vil du jo selvfølgelig danke ut, sier vi. Ja, men da blir det imitasjon og ikke parodi igjen, og da tjener jeg ikke noen penger. Så jeg går for flatskjerm. Er det ikke mulig å leve av imitasjon i Norge i dag? Det er for jævlig. Nei, jeg så en Stalin-imitasjon i Moskva, som var nyhetssak på, på Dagsrevyen her for ikke så lenge siden. Han ligner ikke på Stalin i det hele tatt. Nei, det stemmer. Det så går det. Okay, så jeg går for Wenche Foss. Jeg går for Wenche Foss. Jeg går for flatskjerm. Greit. Tusen hjertelig takk for alle sms'er og e-poster i dag. Vi skal plukke ut en vinner av to billetter til showet vårt den 3. mai. Men det gjør vi først mot slutt av sendingen, sånn at alle som har sendt inn må høre på helt til klokka blir 11:55. Band of Skulls, I Know What I Am. Og det er godt å høre, Band of Skulls. Ja, det er veldig godt å høre. Så slipper dere å ta tatuering for å skape dere en egen identitet. Noe sier meg kanskje at dere allerede har gjort det, men det var ikke fordi dere spiller i et band som heter Band of Skulls. Nei. Men jeg la være hvis dere kan. Oh, men, ja, for du mener jo at det er tegn på usikkerhet når man har tatuering. Vi snakket om det tidligere. Ja, vi snakket om det. Man bygger seg identitet fordi man føler at man kanskje ikke er så tydelig. Men du tror ikke det er nettopp det fordi de har fått tatuering at det er når de synger I Know What I Am? Nei, det kan godt være, men det er i så fall bare hell at jeg har kommet inn i et band med sine tatueringer. For det går jo mange folk der ute som ikke spiller i band som har tatueringer. Mm. Den styggeste tatueringen som jeg synes i hele verden, jeg har snakket om hvilken religion jeg synes som er den verste i hele verden, katolisismen. Og så synes jeg den styggeste tatueringen er tribal-tatuering, og kanskje allermest som backstick-underholdning, altså nederst ved rumpesprekken der. Hvis du hadde hatt for eksempel mellom bakker og berg ut med havet som backstick-underholdning, så begynner det å nærme seg originalitet, men det er fortsatt usikkerhet som preger, som er årsaken til å ha tatt den. Ja. Med backstick-tatuering, altså backstick-underholdningstatuering, så da sier noe om deg. Ja, det sier at du liker backstick. Ja. Ja, men ikke det fair enough at man liker backstick da. Hvorfor trenger du alle som trenger å gå? Men hør da, jeg vet at du elsker backstick, ja, du er en backstick-man selv. Ja, alle elsker backstick. Og det er laget sanger om backstick. Har du vært laget sanger om backstick? Ja, da, dette er ikke bra. Backstick. Nei, altså må jeg fortelle den historien nå. Er det byen backstick i staten backstick? Eller hør her, ja, det er en sang, en svensk sang i hvert fall, så ble den sunget til meg da jeg var på ferie i Alanya. Sunget for deg, rett og slett. Ja, for meg og de andre gjestene på dette utrolig harre og primitive hotellet vi bodde på der, av den svenske turguiden, som også stod for underholdningen. Yes, og han sang da «Vær for å lese skjønt at du knullet bakifrån». Og jeg var dessverre i Alanya 2 uker, men de hadde bare et ukesprogram, så jeg fikk med meg denne sangen og denne underholdningen 2 ganger. Två ganger. Men hva svaret på at det var så skjønt å ta noen bakifrån? Hva sier teksten om fenomenet? Jeg kan bare refrenget der. Ja. Altså, hva for det så skjønt? Sånn er det jo med refrenger. Man husker jo de lettere enn versene. Det er meningen også. Mm. Men hvor begynte dette? Tatueringer? Du skulle si hva som var den styggeste tatueringen i verden. Det har jeg sagt. Ok, da er jeg ferdig med det. Hva er den fineste tatueringen du vil ha? Ja. Den fineste tatueringen? Nei, det må være en delfin på skulderblad. Ok, så du er ikke så langt, det er ikke så stort spennende i dette her, da? Altså, det var så sylskarp ironi at ikke engang min egen bror av kjøtt og blod skjønte det. Pokker skinn og bein. Jeg sier tatueringsblekk er tjukkere enn blod, som jeg pleier å si. Det er sant det. Det er ikke det. Det er ikke det. Nei. Vi skal snart høre litt fra Superporn igjen. Det er riktig. Hun... Eller, det vet ikke jeg noe om. Jeg har ikke noe med det å gjøre. For det er ikke du som er Superporn. Nei. Det er noen... Det er et ekte menneske. Det er en kvinne fra Thailand. En eldre kvinne fra Thailand. Hun er...
Men hvis jeg husker riktig, så har hun står for cateringen. Står for noen catering. Dette vet ja, det står for noen catering, men jeg ville ikke sagt noe mer enn det hvis jeg hadde visst hva dette handlet om, for å erte lytteren. Ok. P3. Dette er P3. Radioresepsjonen, det er Steinar. Ave Maria Potty, det er Superporn som ringer. Hei, Super, hvordan går det? Kan ikke annet enn å klage, kamerat. Jeg har fått cateringansvaret for krisemøtet i den katolske kirke. Yes. Ja, yes. Jeg serverer en meny satt sammen av nummer 3, Nordmai-farang. Asparges, sukkeretter og vannkastanjer med chili stekt på bok. Muligheten for å velge mellom bleksprut eller okse, samt vålule, eller altegutt-pølse, som jeg kaller det. Altegutt-pølse, du? Er det passende det, Asupa? Ikke passende i det hele tatt, men jeg sa 10 Ave Maria og suger biskop alt i orden. Så suging driver de fortsatt med, biskopene? I aller høyeste grad. Dette er jo alle sugefestes mor. Jeg har ikke suget så mange siden jeg tok hyre på et lasteskip i Malaysia i 1993. Så du har kommet til sugingens Mekka, du, ja? Ja, eller sugingens Roma eller Jerusalem. Er ikke du litt for gammel for disse biskopene, Asupa? Jo, men suging kjenner ingen aldersgrense, vet du. Nei, det er sant. Men du har ikke hatt noen kontakt med han Georg Müller, han biskopen? Jo, jeg var en tur i nonneklosteret i Osnabrück her for noen dager tilbake. Ja vel. Visste du at han er broren til den tidligere skøytetreneren Peter Müller? Er det sant, Supa? Georg og Peter Müller, det er jo to skikkelig grisebrødre i så fall, da. Ja, griser, ja. De vil jeg aldri gifte meg med. Nei. Men jeg vil gifte meg med deg. Vil det, ja. Ja, overalt på jord. Kanskje vi kan gifte oss i den katolske kirke? Nei, jeg tror ikke det, Sup. Hva med tradisjonelt buddhistisk bryllup på en sandstrand i ferieparadiset Phuket? Nei, takk. Hvorfor ikke? Jeg er toppkone for deg! Vaske, rydde, koke, steke, bake, suge, danse, svinse, svanse! Jeg kan skrive en roman fra innsiden av den katolske kirke. Vi kan bli søkkerike og reise verden rundt. Du kan bli min Arne Olav, og jeg kan være din Gro. Ja, jeg vil ikke være Arne Olav, jeg vil være Gro. Greit, du kan være Gro, gifte. Nei, jeg vil ikke være hverken Gro eller Arne Olav, jeg. Nei vel, portikukk! Da manipulerer jeg et bilde av deg, slik at det ser ut som jeg suger deg bak Sankt Dominikus kirke, mens biskoper og prester står rundt og koser seg over synet og publiserer det på Twitter, Flika, Facebook, LinkedIn og katolsk.no. Ha det bra! Supa, ikke være bitcha. Jo. Nei. Gifto? Nei. Bitch? Nei. Ha det, mann! Supa! Du hører på radioresepsjonen på P3. General Fiasco, We Are The Foolish i radioresepsjonen på P3, og... Kan jeg bare få si en ting? Ja, klart det. Det høres ut som de roper Tore, Tore! Nei, de sier Tore. Tore. Ja, for de er jo ikke norske, så de kan ikke uttale navnet mitt. Nei. Men de sier altså det, Tore, Tore. Tore, ok. Gjør de det? Ja, det høres sånn ut. Jeg skal sjekke på lyrics etterpå. Men det, kommer, det får ikke vite før neste uke hva det egentlig sier. Det er sant. Nei. Ja, vi har fått inn en e-post her fra Anita som... Hei, Anita. Hei, Anita. Hei, Anita. Vi, ja, ok. For vi har jo... vårt mantra er... har du ris, si det til alle. Unnskyld. Nei, men, er det gærent, så jeg har ikke ris til alle. Har du ros, si det til alle. Har du ris, si det til oss. Anita har ris, og hun reagerer på det at vi svarte på hva hun Marie skulle gjøre, for hun spurte oss om hun burde ta abort nå, i en alder av 20 år, fordi hun kanskje egentlig har mest lyst til å feste og leve livet i gåsetegn i noen år til. Og da sa vi vel, vi sa hva vi mente om det, og det er egentlig greit. Og jeg tror også Marie visste hva hun gjorde da hun sendte denne forespørselen til oss, for Maria har hørt på oss lenge. Men Anita ble ganske sjokkert av dette, og hva om en jente tar abort på grunn av det dere sa, og angrer resten av livet. Men det er jo bare å ha sex igjen, jeg skjønner ikke, det er ikke noe vanskelig å lage barn sånn i utgangspunktet. Nei, det kanskje høres litt kynisk ut, Tore, kanskje det er det Anita reagerer på, at vi snakker liksom dette litt sånn lettbeint da, men vi mener jo det at, altså, og det tror jeg de aller fleste i Norge har jo en oppfatning at akkurat abortspørsmålet er litt vanskelig. Ja, jeg synes ikke det er så vanskelig.
Jeg synes ærlig talt ikke det er så vanskelig. Det er ja eller nei, og man må bare bestemme seg for noe. Du må jo ha empati for å si, altså, at et påbegynt liv i mors mage, det er noe. Altså, det er ikke så lett at du noe, kan ikke bare... Det er ikke så innmari mye før 12. uke. Det må alle være helt ærlige på. Det er fordi staten Norge har bestemt at sånn skal det være. Jeg er medlem, jeg. Men det av staten Norge, men det rareste Anita sier er, hvem er dere til å svare på dette? Ja. Og det er jo, er det uvanlig å stille venner til råd, sånn som om hva man skal gjøre i en sånn situasjon. Kanskje hun føler at hun har et tillitsforhold til oss, og vi kom bare med de beste rådene, men vi anbefalte også å spørre andre redaksjoner som Sexy Banden og Popsalongen. Ja, jeg synes også, man burde spørre også helsepersonell og sånne ting. Ja, kanskje, de kan ikke svare noe mer moralsk riktig enn det. Nei, vi kan. Nei, for det er Marie til slutt som må ta den avgjørelsen. Mm. Ikke sant? Ikke vi. Nei. Og da er det som Tore sier, du må jo stå da, så må du bare stå for den avgjørelsen du har tatt da. Og hvis du tenker at du er den typen som kanskje kan finne på å angre, så bør du kanskje ikke gjøre det da. Jeg tror et generelt råd, ikke hør på absolutt alt vi sier. Altså, vi er ikke skriften. Altså, vi er ikke sannheten. Vi på en måte leser jo bare et manuskript. Ja, men jeg er helt enig i det jeg sier. Jeg er helt enig med meg. Ja. Helt enig med meg. Men du er enig i at også det å ta abort kan være en vanskelig avgjørelse? Ja, jeg er enig at det er en vanskelig avgjørelse, men du er nødt til å ta den ene eller den andre avgjørelsen før eller siden. Ja. Det er ikke til å komme unna. Skjønner. Men jeg vil også hørt på meg, hvis det står med noe valget å se ut som Wenche Foss et år, og bære en LCD-TV på 37 tommer, så vil jeg tatt mitt valg og bære den TV-en et år. Ja, nettopp da. Ok, da er vi enige om det. Ja. Men det er ikke meningen å støte noen her. Det er vel det som er... Nei, på ingen måte vil vi ikke støte noen som helst. Jeg vil støte noen, men... Katolikkene vil jeg gjerne støte. Nei, det vil jeg faktisk ikke støte katolikkene. Jeg vil ikke støte selve menneskene som er katolikker, men det de står for. Ja, du vil støtte... Så politisk korrekt da. Støtte menneskene er feil, eller? Jeg tror du vil støtte presteskapet. Men altså, de som er katolikker bør skjønne at det er bare tull. Men støter du også DJ'en og hipsteren Pia Skjevik også? Hun er jo katolikk. Ja. Du støtter henne for det hun står for, men ikke som menneske? Nei, altså, jeg liker Pia. Jeg. Det er ikke noe problem med Pia. Jeg. Nei, det er godt å høre. Ja. Ja, men alle vil jo ha et sted sånn, de vil døpe barnet sine, konfirmere seg, eller sånn, begrave sånn. Da vil de ha kirke, statskirke, eller sånn. Men ellers så bare gir det faen, liksom. Ja. Nå er vi på vei til å bli et P2-program her, vi skal være litt forsiktige med det. Det som redder oss fra det i dag, er at vi skal avslutte med Radioresepsjonens stavmikser. Ja, dessuten så snakker de nesten aldri i munnen på hverandre i P2, det gjør vi. Det gjør vi. Stavmikseren, om bare noen få strakser, Tore, hva har du blandet sammen? Det skal jeg si så fort dere kommer dere ut av døra etter at denne sangen er ferdig. Er det lov å prøve seg? Jo, absolutt. 12.000 omdreininger. To vertikale skjæreblader. Mayonnaise. Peanut. Smør. Saus. Suppe. Puré. Radioresepsjons stavmikser. Det er riktig. Ukens høydepunkt for mange, nemlig Radioresepsjonens stavmikser, sparkes i gang nå, og det er Tore som er ansvarlig i dag. Ja, det kan egentlig bare gå ut, for jeg skal ta over programledelsen her i stavmikseren uke 14. Tusen takk for det, Tom André, som vanlig sendte inn hvilket ukenummer det er. Sånn, ja, da skal jeg fortelle at i dag så er det en, ja, det er en køde å knytte, men den er ganske vanskelig. Så jeg tenkte kanskje jeg skulle opplyse om til deltakerne, altså Steinar og Bjørte, om hva køden er. For stavmikseren består av Vadumekum munnspray, som er kjøpt her i kiosken. Viner melange, som er en varmdrikk som man kan kjøpe på kaffeautomaten her, og vaffel. Så det er et V-tema da, i dagens stavmikser. Vadumekum, viner melange og vaffel. Nå skrives jo viner melange med dobbelt V, men jeg tror de fleste blir med på den. Var det noe mer jeg skulle si da? Nei, da er jeg fornøyd. Ja! Og utover det så har jeg aldri sett han så naken før. Nei, det var det jeg klarte ikke. Jeg hadde ikke forberedt meg skikkelig. Ja, det er altså, jeg fortalte altså lytterne hva som var i stavmikseren uke 14. Ok, jeg skjønner konseptet. Du har ikke sagt noe til oss om hvor det er kjøpt. Nei, men du får spørre da, vet du. Hvor er det kjøpt? Det er kjøpt, en av ingrediensene er kjøpt i kiosken. Ja. En av ingrediensene er gratis, og den siste ingrediensen er kjøpt i byssa. Er det en kode å knøkke? Ja, det er en kode, og det jeg har lyst til å si til dere er at det er, og jeg tror jeg skal si det, jeg har ikke helt bestemt meg nå, men det bestemmer meg nå. Helt oppi. Og det er at
alle ingrediensene begynner på samme forbokstav. Oi! Å, fy søren. Ja, fy søren. Da er det fristende å si noe på sjokoladeaktig, for det ser jo ut som flytende sjokolade. Men er ikke det? Gjør det ikke alltid det, stavmikseren? Ser ut som flytende sjokolade? Det. Ja, det gjør vel det. Hva lukter greiene? Oi. Det er ganske rare greier. Det er ganske vanskelig. Ja, ok, det er vanskelig, ja. Ja, det er vanskelig, ja. Det lukter et eller annet sånn... Jeg har en. Den bokstaven er det ikke... Det er ikke noen andre ord på den bokstaven. Er det X? Ja, det var vanskelig. Gjorde det vanskeligere nå, synes jeg. Ja, men jeg, det var jo bare for å hjelpe. Ikke X, det er ikke Q. Nei, for det er de rareste bokstavene i alfabetet. Ja, det har jeg også hørt rykter om. Bruk den tiden dere trenger, men ikke bruk så innmari lang tid. Nei. Men da kan jeg trenge lenger tid her. Hva sier du? Hva smaker det? Hva føler dere når dere drikker det? Eller? Jeg føler at det er freshed. Ja, det er et bra stikkord. Ja, men så er det et eller annet konfektaktig greie. Det går an å klare det uten å skrive alle forbokstavene, for det går an å... Altså, ikke heng dere for mye opp i det. Ok, jeg har tre. Ja, okay. det har ikke jeg. Du kan få litt mer tid, Bjørn. Hvor langt unna er vi? Skal ikke jeg bygge opp under dette, men skal jeg ta med bare overkropp? Ja, det skal vi se her. Det var bare en 4-5 meldinger unna. Mm. Det er, vi mangler 6 meldinger. Det har kommet inn noen klager her på slutten, som har dratt opp ganske bra, men det mangler fortsatt 6. Ok, jeg skal ikke ta med på overkroppen unna. Så har en i messa og en... En gratis. Nei, gratis, men avdelingen må betale for den. Ja, Bjarte, kom igjen da. Kom igjen da, din raring. Det her var vanskelig med forbokstavgreiene, ass. Det er forbokstavgreiene. Ja, det gjorde meg veldig opp i det. Ja, det angrer jeg på nå, ass. Ja, ass. Ok, ja, nettopp. Bjarte først. Jeg bare skriver opp. Gi meg to minutter. Nei, vet du hva? Der hører jeg hele dagen. Gi meg 2 minutter, så kommer jeg, Steina. 2 minutter, så blir jeg med til på lunsjen. 2 minutter, så kommer jeg med kaffe til deg. Bjarte, hva har du skrevet? Ikke stønn. Fortere! Jeg har skrevet konfekt, kaffe og... Du har tydeligvis ikke skrevet en tredje ting. Nei, du finner det på, for det ser ut i luften. Jeg får ikke tid nok. 2 minutter. Konfekt, kaffe og... Og kråkesøl. Da klarte du bare to denne gangen, da. Men i bakkerland, du må jo bare skrive noe. Kaldt vann. Nei, nei. Hvor går denne spalten? Ja. Steiner. Operamins ostepopp og Orbit. Operamins ostepopp. Ja, det tror du knipkan. Og Orbit, ja. Det selges fortsatt? Det tror jeg ikke, men det er på O i hvert fall. Ja, nei, det var veldig vanskelig. Og det riktige svaret er vadumekum, vinemelange og vaffel. Å, fy søren. Så vinemelange og vaffel er vel 2 forskjellige bokstaver, for det er vel dobbelt V og enkelt V. Ja, men det sa jeg til lytteren, men lytteren godtok det. Si en gang til hva det var for noe. Vadumekum, munnspray-varianten, ja. Eller vunnspray da, og vinemelange, som er en varm drikk med V, og vaffel. Så konfekt er jo en slags vaffel. Vaffel er en slags konfekt. Jeg kommer til å velge den skarpe spiseblyanten her. Jeg kan stikke den inn mellom brystbena dine, og så treffe aortaen din. Men ikke vri rundt. Nei, skal ikke. Jeg kommer til å kåre en vinner, og den vinneren er Bjørte. Ja! Ja! Det er så utrolig. Det synes jeg var riktig. Hei. Husk at det er 42. Ja. Du får rett og slett for... Du hadde, altså, det var, altså, kaffe er jo en slags vinemelange-aktig. Ja, det er en slags... Ja. Det er derfor han får den, altså. Dette er Radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Det var Howl med Urgency. Våre venner i Howl der, altså. Ja, du trenger ikke å sende inn flere tekstmeldinger, for vi har fått inn 313, og det er mer enn nok for at du må ta deg piquet-trøya di i dag, Steinar. Hvilken glede har lytterne av dette, egentlig? Nei, jeg skjønner ikke, men de har sendt inn veldig mange nå. Barings, av med kleene, basse, sier Kato. Altså, det er jo ikke TV. Det er jo altså, det er bare dere to som får se meg i Barings. Og de som ser gjennom kikkehullet da, i studiodøra. Ja, det er en del. Anita Dyfik-Skans kommer og kikker med en gang. Administrasjonsøkonomiansvarlig. Ja, jeg skal skyte deg med flerskuddsmodus. Vet du hva? Vær veldig forsiktig, ja. Vær veldig forsiktig, Tore. Der ser du Bamse være den sterkeste bjørnen der. Hysj! For en nedverdigelse, men du fortjente jo litt. Ja, absolutt, det synes jeg også. Åh, ingen spredning i det hele tatt, alt på samme sted. Du har Bjørn Borg bokser på deg. Takk for det. Han er flink, han. Takk for det. Ja, han er kjempegod til å lage bokser. Vi sier hjertelig takk for en fin uke. Veldig hyggelig at dere har hørt på, og takk for alle meldinger og e-poster som dere har sendt inn. Og ja, i morgen så er det Filmpolitiet som går i denne sendtiden. Etter oss kommer 60 med Knut Folkestad og Tarjei.
Ja, så det er bare å høre på de også. Hei til dere. Hei til dere. Og så må du dele ut billetter til noen som skal få lov å komme på showet. Det er nå fant jeg ikke det meldet. Det er Don Møt som har vunnet i dag. Yes! Don Hei, Møt Don. Og Hei, dame Don. Hans skal få lov til å komme på showet vårt den 3. mai på Rock'n'Roll-feller. Så det er bare å gå i... Vi skal dele ut flere billetter neste uke, så det er bare å følge med. Ja. Ha det bra, da. Ha det bra, da. Ha det bra, da. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.